Hei, i denne forelesningen skal vi se litt nærmere på begrepet forbrukeren. Jeg er ganske sikker på at du vet hva en forbruker er, og du vet jo kanskje også at du er en forbruker. Men det kan være litt vanskelig også å ha en sånn helt konkret definisjon på hva en forbruker faktisk er. Så min definisjon er at en forbruker er en privatperson som kjøper varer og tjenester av næringsdrivende til privat forbruk. Det vil si at det er når en privatperson, sånn som deg og meg, kjøper av noen som lever av å selge, altså ikke når du kjøper en vare av en privatperson på Finn.no eller Tice, men du kjøper det i en butikk eller av nærings- eller forretningsdrivende, og du skal bruke varen til privat forbruk, altså den skal ikke inn i driften av en bedrift. Så en ganske grei og lett forståelig definisjon som det er viktig at man husker. En forbruker kjennetegnes ved ulike ting. For det første så kjøper forbrukere stort sett til seg selv eller til nær familie eller nære venner, men man kjøper som regel ting til seg selv. Forbrukeren lar seg i stor grad styre av følelser. Du kan bare tenke på deg selv, du skal ut og kjøpe noen klær, for eksempel en genser. Du har tenkt på at du skal ha en genser, at det ikke er sko du skal ha, men selve kjøpsbeslutningen tar du gjerne i forretningen, når du ser hvilke utvalg de har og kanskje føler litt på hva som er moderne. Du lar altså følelsene styre deg inn mot kjøpet. Som forbruker så vil du ofte kjøpe standardvarer, det vil si varer som er masseproduserte. Det er veldig, veldig sjelden at forbrukere kjøper varer som er spesiallaget til den enkelte person. Så stort sett alltid masseproduserte standardvarer. Forbrukere handler også for ganske beskjedne beløp. Her kan man jo kjøpe ting som koster 100 000 opp i millioner av kroner, men det gjør man sjelden. Så stort sett er forbrukerkjøpene ganske små beløp. Det er litt mat, litt klær og så videre. Forbrukerne opererer hovedsakelig på det norske markedet, det vil si at man stort sett handler av norske bedrifter i Norge. Nå er jo netthandelen økende, men det er fortsatt slik at stort sett det meste blir handlet i norske butikker i Norge. Så er det noen trender rundt forbrukere. Forbrukere opplever at det er forbrukernes marked, det vil si at det er et stort utvalg av varer og tjenester, altså mange produkter og mange som selger produktet. Så det er enkelt for forbrukeren å enten bytte merke eller bytte kjede eller butikk som man kjøper produktet i. Man kan shoppe litt rundt og finne det beste tilbudet. Det er lett å bytte enten merke eller leverandør. Videre så forventer forbrukerne service. Det henger litt sammen med at man kjøper masseproduserte standardvarer. For hvis du skal kjøpe en vare for eksempel på Elkjøp eller på Power, så er jo varen helt lik, så det er servicen som skiller butikkene fra hverandre. Og man kan jo tenke da at jo bedre service man gir, jo flere salg får man når man selger en helt lik vare som konkurrenten og prisen er lik. Videre så er forbrukerne digitale. Det innebærer et par ting. For det første at forbrukerne enkelt kan sammenligne varer. Så man kan lese tester, man kan sammenligne pris i ulike forretninger, for eksempel på prisjakt.no, så kundene vet hele tiden hva som er i markedet, så man har god oversikt over tilbud og kan lett skaffe seg informasjon. Man kan stå inne i en butikk og så kan man finne ut hva nabobutikken på kjøpesenteret tar for den samme varen. Videre så deler forbrukerne sine erfaringer med varer og tjenester. Har man kjøpt noe, så er det enkelt å poste bilder eller kommentarer i for eksempel sosiale medier, sånn at andre forbrukere får vite om dine erfaringer med produktet. Dette har man egentlig alltid gjort, for man har kjøpt noe, så har man kommet hjem og så har man fortalt om det rundt middagsbordet eller til noen venner en kveld, men nå kan man potensielt dele med hele verden. Tenk bare på en tjeneste som TripAdvisor, som er der kunder kan dele erfaringer med hoteller, som er veldig mye brukt. Og ikke bare hoteller, man kan dele erfaring med alt på et reisemål. Og skårer man godt på TripAdvisor, så vil man tenke at det er viktig for bedriften. Fordi forbrukerne stoler mer på hverandres erfaringer enn på produsentene.
Det hjelper ikke at et hotell beskriver seg selv som veldig bra, hvis ikke kundene mener det samme. Men hvis kundene skriver på TripAdvisor og andre medier at dette et veldig bra hotell og gir gode tilbakemeldinger, så stoler vi forbrukere mye på det og vil kanskje velge utifra hva forbrukerne mener, ikke hva hotellet mener om sitt eget hotell. Til slutt så vil forbrukerne ha produktene nå, altså man vil ha produktet når man kjøper det, eller så raskt som mulig. Man har ikke lyst til å vente på ting når man har kjøpt det. Og det er ganske fascinerende å tenke på at hvis du kjøper klær på Zalando for eksempel, som har sine hovedlager i Tyskland, så har du det hjemme på løpet av 2-3-4 dager. Det er egentlig helt fantastisk å tenke på i forhold til den logistikken som ligger bak. Fordi Zalando har forstått at vi vil ha varene med en gang vi har kjøpt de. Vi har ikke lyst til å vente en uke eller tre. Og da kan vi liksom gjerne kjøpe det på vårt lokale kjøpsenter, for da er det verdt å betale litt mer for. Forbrukertrendene preges jo av den stadig økende netthandelen. Netthandelen har økt veldig sterkt de senere årene, og det er noe som påvirker forbrukerne og hvordan forbrukerne tenker. Forbrukerne tenker også stadig mer på bærekraft, og det gjelder kanskje spesielt de yngre generasjonene, men det kreves nå at produkter er mer bærekraftige enn det de kanskje har vært før. Men her tror jeg det går et lite skille på alder, at godt voksne og eldre folk er litt mindre opptatt av dette enn ungdom. Forbrukerne er også opptatt av sunnhet og helse. Man ønsker å kjøpe produkter som bidrar til en sunnhet og til ens helse. Og det er noe man kan da spille på i markedsføringen av produkter som tilfredsstiller disse kravene. Forbrukeradferd er et begrep som gjerne brukes om forbrukernes tanker og handlinger når de søker, vurderer, kjøper og bruker produktet. Man bruker også gjerne ordet kjøpsadferd, men kanskje forbrukeradferd er det beste. Og det å ha innsikt i forbrukeradferd og kunne analysere forbrukeradferd er utrolig viktig for en markedsfører. Fordi forbrukeradferden varierer fra forbruker til forbruker, og det er veldig mange faktorer som kan påvirke forbrukeradferd, som disse skal vi komme tilbake til etter hvert. Så altså innsikt i hvordan forbrukeren tenker vil gjøre at du som markedsfører vil kunne målrette din markedsføring bedre og spille på de tingene du vet at forbrukeren er opptatt og interessert av. Den første av tre hovedgrupper med faktorer som påvirker forbrukeratferd er psykologiske faktorer. Dette her er egentlig ganske selvfølgelig når man tenker på det. Det at alder påvirker hvordan du som forbruker tenker, sier jo egentlig seg selv. Altså, unge folk tenker annerledes enn eldre folk. Fase i livsløpet, for eksempel om du er barnefamilie eller om du er student nettopp flyttet inn på din første hybel, påvirker også hvordan du tenker rundt forbruk. Livsstilen din, altså om du er veldig friluftsinteressert eller om du er mer en boklig type, vil jo påvirke hvordan du tenker rundt kjøp av produkter. Utdanning selvfølgelig, hvilke yrke du har, altså man kan se for seg at en lege og en rørlegger vil tenke litt ulikt rundt ulike typer produkter. Og ikke minst den personlige økonomien til folk, altså har du en veldig, veldig god økonomi, så vil du tenke annerledes enn folk med en litt anstrengt økonomi, fordi du vil på en måte ikke føle noe risiko selv om du kjøper et dyrt produkt. Så der de med litt mer anstrengt økonomi kanskje må veie det litt opp imot, altså er det verdt så mye å kjøpe det. Om det er innadvent, utadvent, hvilke holdninger du har for eksempel til miljøvern, til trening, vil påvirke dine valg som forbruker. Videre så vil kulturelle faktorer påvirke. Det er de holdningene, verdiene og normene som gjelder i den kulturen vi er en del av. Det. Og kulturen påvirker forbrukeradferden din veldig sterkt. Sånn at om du er medlem av rånemiljøet, som jeg har sett på NRK-serien Rådebank, eller om du er i studentmiljøet i Bergen, det er to helt ulike miljøer som påvirker hvilke produkter du kjøper og hva du tenker rundt produkter.
Det er selvfølgelig store kulturelle forskjeller fra ett land til et annet. Altså man kan jo tenke Norge og Spania, hvordan man tenker rundt klær og hus, for eksempel, på grunn av klima. Men det er også store forskjeller innad i Norge, fordi vi er litt mer forskjellig enn det vi kanskje tenker over sånt i hverdagen. Så hvilken kultur du bor i, hvilken subkultur, altså hvis du er østlending, så er du litt grann annerledes enn en vestlending eller en nordlending, fordi vær og føre og klima gjør at du trenger litt andre produkter hvis du er vestlending enn hvis du er østlending. Sist, men ikke minst, så dreier det seg om de sosiale faktorene. Som person så tilhører du en rekke grupper, og disse gruppene påvirker deg med hensyn til hvordan du opptrer som forbruker. Dette kalles gjerne referansegrupper, og de har direkte eller indirekte innvirkning på holdninger og oppførsel. Primærgruppen er relativt små, og det er de gruppene som påvirker deg mest, f.eks. familien, nære venner, arbeidskollegaer. Altså folk du har kjent en stund, påvirker deg i stor grad hvilke valg du tar. De har mye å si for hvordan du opptrer som forbruker. Du har kanskje opplevd at du ønsker deg det samme som bestevennen eller bestevenninnen din, og uten å ha snakket sammen, så kjøper dere det samme eller gjør omtrent de samme tingene, fordi man er lik de andre i sin primærgruppe. Sekundærgruppene, det er liksom noen grupper du er medlem av, men som du ikke har så tett kontakt med. Det kan være idrettslaget, skolekorps eller en politisk organisasjon du er medlem i. Mens skoleklassen du går i, så tenker jeg pendler litt mellom primær og sekundær på videregående. Så jeg tenker at du går i mange grupper, og at du kanskje da tenker at skoleklassen din er sekundærgruppen. Men på barne- og ungdomsskolen så var nok skoleklassen du gikk i, primærgruppen din. Og bare tenk litt med deg selv. Det er helt klart at dine sosiale grupper, de påvirker deg på en eller annen måte.